Ja, Mushaga Bakenga, da har du spilt kamp mot min helsevesenet. Det ble tøff motstand. Det var veldig tøff motstand. Tøffere enn jeg trodde forrige. Så det er godt vi rodde i lag. Ved siden av deg så står en legende av en keeper, Tom Kristoffersen. Hvordan gikk matchen for din del? Det gikk bra. Bare tre mål imot. Avslutningsvis, Mush Bakenga, hva kan du gi en beskrivelse av den keeperen du møtte? Var det en levende vegg? Det jeg skulle da si før du sa det. Han var en vegg, det var vanskelig. Men vi hadde flaks og klarte å score, så det var godt. Så du frykter min helsevesen i fremtiden? Jeg frykter den veldig. Jeg tror jeg er det potensialt topplaget i futsal. Da gutter, får dere lykke til videre, og takk for praten. Ja.